Kjære Gabriel, lest og skrevet av Halvdan W. Freihov. CD 1. Kjære Gabriel, en måke står og mediterer på møne av sjøhuset. Den står der og lyser i grått og hvitt mot mosen, som er gammelgrønn og brunflekket av alder. I 50 år har mosedotten klort seg fast i ly for nordavinden, bare for å gi farge og tekstur til eternittplatene på taket. Det er vakkert, og et sted i universet gir det nok mening. Så har fuglen grublet ferdig og stuper ned i vannflaten, ned til sitt hemmelige forråd av kald, våt mat. Deretter har den ingen planer, tror jeg. Sjøen ligger stille i dag. Den er sløv, nesten død. Horisonten strekker seg fra hav til himmel i et diffust spenn som iblant gjør meg rådvill. Jeg vet bedre hvem jeg er når luft og vann lar seg skjelne, når det finnes hindre og grenser, når jeg vet hva som er mitt, når jeg kan se hvor jeg hører hjemme. I natt regnet det igjen, og jeg ser at båten må øses. Og malingen flasser av, det ser jeg også, på sørsiden av sjøhuset, der hvor regnet sildrer, renner, suger seg fast, og ikke pisker som i nord, peprer treverket med salt, børster det hardt og glatt. Jeg skal øse båten. I dag skal jeg øse båten. Til våren burde vi ta sjøhuset. Jeg sitter og ser alt dette fra arbeidsværelset, Gabriel. Alle disse tingene som skjer bare fordi de finner sted. Fordi alle ting må finne sitt sted for å skje. Det finnes andre landskaper, stedløse landskaper, der ingenting skjer, eller der alt skjer så fort og samtidig at tingene blir hjemløse i dem. Men her, fra arbeidsværelset, sitter jeg og betrakter tilhørighet. Ikke din og min, men en større tilhørighet som bor og virker i dette langsomme, tålmodige landskapet, og gjør at vi kan støtte oss til det som til en vegg, enda det er bare luft og vann og måkeskrik, når vår egen, skjøre tilhørighet glipper. Vi trenger å ha en vegg i ryggen, du og jeg. Noen ganger er det nok med en håndflate som stryker. Andre ganger behøver vi hele reisverk av innsikt og fatteevne for ikke å falle, tumle ned i uforstand og rådløshet og angst. Enkelte ganger er vi hverandres vegg, iblant er du min, men ofte må jeg være din alene, for du snubler og faller så lett. Og da, Gabriel, hender det at jeg blir redd, når jeg ikke selv har noe å holde fast ved, noe å klamre meg til, bare vind og lys og åpent hav, og du ramler utfor all begripelse.